Hei, jeg heter Arne Harald Steilbu og jobber på Senja bibliotek. Og jeg skal nå snakke om å lese høyt for unger i barnehagealder. Og i denne filmen så skal det handle om hvorfor det. For vi har jo noen grunner til å mene det, og det er dem vi skal se på nå. Vi skal begynne med å se en liten film som viser noe om hvorfor høytlesing er lurt. Passasjer. Eller en mann som satt ved siden av meg under en lang transatlantisk flytur, fortalte meg om angsten han hadde kjent om natten som barn. Han ble stadig hjemsøkt av det samme marerittet. Han skrek og... Hallo, Ole Brumm, nå må du følge med. Nå har jeg funnet fram denne kjempegode boka, Nobelprisen i litteratur i 2018, og Olga Tokarczuk. Hæ? Så følger ikke du med. Det er dårlig gjort. Og i tillegg så må du huske det at når jeg blir gammel, så klarer ikke staten å betale pensjon til meg. Så du må bli god å lese, sånn at du kan tjene masse penger og sørge for meg når jeg blir gammel. Ok? Skjerpings. Nå fortsetter jeg, og jeg vil ikke se at du ikke følger med. Ok? Jeg begynner på nytt. En mann som satt ved siden av meg under en lang transatlantisk flytur, fortalte meg om angsten han hadde kjent. ja, det ble visst ganske feil. Det var rett og slett en veldig dårlig grunn til å lese høyt til små unger. Og kan vel egentlig trygt si at det var feil bok også. Jeg skal nå se på 6 gode grunner til høytlesing. Som inspirasjonskilde så har jeg brukt Leseskogen som er laget av Foreningen Les. Den første grunnen er at det er bra for ungenes språkutvikling. La oss si at du begynner å lese høyt til 2 unger. Den ene ungen er 2 år når du begynner å lese høyt, og den andre ungen er 4 år. Når de 2 ungene begynner på skolen, så vil den ungen som var 2 år når du begynte å lese høyt, ha et dobbelt så stort ordforråd som den ungen som var 4 år når du begynte å lese høyt. Og det er en veldig stor forskjell. Den andre grunnen er at det er et godt utgangspunkt for å snakke om og forstå mer av livet. Man kan for eksempel lese bøker som ungene kjenner seg igjen i, eller man kan lese bøker som ungene kan undre seg over. Og begge deler gir utgangspunkt for samtale. Og i en sånn samtalesituasjon så øker også forståelsen for ulike sider ved livet og andre mennesker. Den tredje grunnen er at konsentrasjonsevne øker. Ungene klarer å være oppmerksom på en ting over lengre tid enn de ellers ville ha klart. Den fjerde grunnen er at fantasien og nysgjerrigheten blir større. Når man setter seg ned for å lese, så skjer det noe i hodet til ungene. De bruker fantasien sin til å lage bilder av den fortellingen som leses. Og de blir også nysgjerrig på hvordan går det nå i denne historien her, og kan til og med begynne å dikte videre når man er ferdig med å lese. Den femte grunnen, ja, den er kanskje veldig selvsagt, men allikevel. Ungen blir altså flinkere til både å lese og skrive. Og i forhold til skrivinga så får ungen rett og slett en bank med historier og forbilder som gjør det lettere å skrive gode tekster. Den sjette grunnen er at det er med på å skape et godt forhold mellom den voksne og ungen, og at denne gode opplevelsen blir knyttet til det å lese. Man setter seg ned, man er i lag, man har god tid, prater og leser, og det er spenning, det er latter, det er fine bilder, det er nærkontakt med voksen, og alt det her er veldig bra for forholdet mellom ungen og den voksne. Og gode opplevelser og følelser blir altså knyttet til det å lese, og det flotte er at det blir der resten av livet. Ja, det var 6 gode grunner til hvorfor det er lurt å lese høyt for små unger. Og jeg håper at dette har inspirert til å lese høyt til ungen eller ungene deres. Og til slutt så vil jeg ønske lykke til med høytlesninga.